Jeg vet i hvert fall at den tar akkurat 72 liter, inklusive påfyllingsrøret. Og når den begynner å blinke, hvis du da fyller den helt full, så går det på 50 liter. Så det er egentlig gjerne fra der den begynner å blinke at det der er 20 liter igjen. Da burde de tatt ansvar for å reve den gamle, for den skjemmer skikkelig ut.